Jeszcze raz! Jeszcze raz! Kobietstop! Klokken er rådde forhold, 124 meter, 124 meters for Kamerstock. Chihuahua. Chihuahua. The Olympic champion is the current number 6, but we still have Poland in lead with Piotr Cilo. Og nå, på toppen fra Lompedalen, med denne dalen som fostrer så mange verdensmestre. Han dobbelt verdensmester fra Falun. Han heter Rune Veldal! Han har jo tøpt Haugen fra Lompedalen, og det vel ingen hemmelighet at Haugen kan bli nå! Han går inn på fjerde plass her, Rune Veldal, fourth place. Bare 7,5 poeng bak Lene Syla. Stor applaus for medaljegrossisten vår.